å ha noe hemmelig. Det må bli. Det blir på nevann. Jeg vet ikke det blir hål i den. Den er så høy nå. Det er ikke noe jeg som er litt fyllete med den. Men nå kan du ikke forklare litt hva du har oppi denne deigen, Berit, du som stender med den der. Hva er det denne sitter i hopa? Det er jo bare litt smør og graut, sånn tjokk smør og graut, sånn den der. Ja. Men, så en liten nev oppi hver knø, og så da mjøl oppi. Du sier smør og graut, det er altså smør og noe annet er der oppi? Det er smør og mjøl og melk. Ja vel. Det viser kokken. Mm-hmm. Og hva er det så det skal gjøre godt for? Nei, det er for at det skal bli lettere, tror jeg. Og så at det er lefsene kanskje blir mjukere. Ja, det blir mer rarere, liksom. Ja. Mm-hmm. Men nå er vi fornøyd med om de stemmer, det vet jeg. Men vi er fornøyd. Men ellers så er det potet og mjøl vel det meste? Ja, det er bare det. Det er en forunderlig kjemi, da, er det der. Og du lager noen sånne små klatter der, og har du noen annen på deg, Berit, er du stille med det? Emne. Ja, løpseemne. Ja, det er veldig nøye. Ja. Er det ikke gode emne som blir ikke gode? Og vi fenger mange rett for mange tid. Skjønn Aslaug, hvis ikke de er helt som de skal. Og var det perfekt. Ja. Så Aslaug kjevler det ut, og så gjenger du her og legger det på. Hva er det du kaller denne varme plata da? Hella. Det er hella, ja. Så bruker vi fløyen til å legge den på. Ja. Så bruker vi denne her. Det er sånn tvare som blir seg før i tiden. Hvor kalte du det? Tvare. Det kalte du for vippe. Ja, rødvippe. Rødvippe. Ja. Ja. Tvare brukte de. Det hadde ikke jeg hørt. Ja vel. Ja. Hvorfor gjør du så dette, Berit? Det er for å få vekk all mjølet. Ja. Når det blir mjøl på øversiden der, så. Ja. Så jeg kan ikke bare ha mjølfett. Nei. Men vi bruker mye mindre mjøl nå enn vi gjorde til å begynne med, for da var alt fint. Både meg og råmamma. Så lærer vi årene. Ja. Heldigvis. Hvor mange år er mjøl på? Neste 20 år. Åja, det er ikke langt ifra, altså. Og så skal du snu det. Mm-hmm. Ja. Oi, nå stikker jeg hår. Det var ikke Aslaug, det var min. Ja, og der kan du ikke få gjort noe med mjølet. Det har stekt seg inn nå i. Ja, men det blir sjelden som det liksom blir bakt inn i det, så. Jaha. Så hvis ikke du brukte, fikk vekt i det der, så ble det ikke mjølet. Og du, skal bruke de på igjen. Så nå i dag skal det nok være 30 da. Nå har vi tilt. På 2 timer. Det må du se. Ja. Det er jo bare 30 på 2 timer. Så det er ikke verst. Ja, hvordan blir noen timebetalinger da? 30 på 2 timer. Den blir voldsom, vet du. Den er 30 kroner løpser. Det gjør det. Jeg tror det er 30 nå. Ja, det er det nok. Men her er det du skriver, mjøl og poteter. Poteter, så det koster jo. Men noe må de jo ha for arbeid. Ja, men det er som de som lever det da. Og du stender liksom bare og kjevler her, du, Asle? Ja. Ja. Ja, jeg må springe opp derfra. Er det en vanskelig jobb, dette? Nei, jeg rekommenderer Berit. Så må jeg jo som jeg sier. Og det gjelder om å lage deg litt tynne, skjønner jeg. Ja, ja. Og så er jeg fengt som en grei. Jeg ser den svive seg godt. Ja, ja. Den var grei. Den var det. Og så vil jeg ikke ha tynnere. Og så er jeg redd at jeg skal få hål på når jeg tilgår på fløyen. Og det tåler ingenting. Da har vi hål. Så det vil være heldig. Mm. Fikk du ikke det jo med? Ja. Ja. Det pleier ikke å gå sånn før seg før, men det er vel det du blir så nervøs. Den er vann som spiller oppe. Det er det. Ja, men vi pleier ikke å ha det så tøft som vi lager til plastikko. Det er så snitt nok, dette. Hæ?
Det er først du på. Ja, men jeg har ikke det. Du har ikke noe mye veldig. Jeg har ikke hatt det litt. Nå vil du forklare litt, Oddvar. Hva er det egentlig du driver med? Ja, det er meg som ligger til her når jeg skal begynne å bake. Det er min jobb. Og så er jeg sånn til meg og så held på denne her mixmasteren når jeg skal forblende mjøl og poteter. Og så er det min jobb å få gjort rein den heller etterpå. Og sette hun inn med mat og olje så hun ikke ruster. Du er nok så uunnværlig med andre år, skjønner jeg. Ja, det tror jeg også. Ja. Men han gjør mye for å få løse, vet du så. Ja, det skjønner jeg godt. Så nå skal du starte opp igjen, kanskje det? Men jeg lurer på hva gjorde de før mixmasteren var oppfunnet? Da sto vi jo, det er jo just nå vi har begynt med det. Det var i fjor. Så sto vi jo knødde på, liksom her på bordet. Men så er du samlet alt sammen, og det var himla tungt i grunn av det. Ja. Du må knø så heldig.